bandet Sivarts er med Lars Olof Berntsen de. Så har skuffet meg og gamle fetter Tyggen. Hva skal vi med Taliban? Vi har tryt igjen for faen. Hun og banden vil ha bybane på Bryggen. Stålesen tok briller på, trodde ikke det han så. Der var springflo over nesten hele torget. Der lå bybaner og fløt, noen mente de var søte på postkort så de sendte hjem fra Norge. Bergens Tidende gikk konk av redaktørens aperunk. Hele byen sa opp avisen sin på Flekken. Harald Skjeldrup han fikk sjokk, og fru Tryti hun fikk nok av å være mor til bybanen i Sprekken. At de ved seg sjøl så ondt og blir sett på som en glunt, så vi driver på med kulturvandalisme. Hvis de går til psykolog, får de høre det vi så, at de lider av bybanefetisjisme. Han der Rune Bakervik, som kan alle ting om svik, han skal liksom være Bergen sin ordfører. Han og Valhammer er slik at de trakker over lik, sånn som bybanen når over folk den kjører. Han der Steinulf Tungesvik, han vet alt om Tungesvik, som Stig Torgersen og Odd Arild visste. Disse judasene tre, de skal aldri finne fred før de ligger der i hver sin hvite kiste.